Det klippet her du snart skal få se, det viser hvor uflaks det går an å ha her I livet. Opptaket det fra Malta, der det ble filmet at noen kanoner skulle avfyre noen løsskudd. La oss se på klippet. Tja, kanskje vi ikke ser det så godt, men la oss kjøre opptaket I skikkelig sakte film for å se hva som skjer. Her ser vi at en uheldig due flyr forbi, og på så absolutt feil sted til så absolutt feil tid. Ifølge vittnet som gjorde opptaket, skal det ikke være tegn til at duen overlevde situasjonen.